Vi møtte den 13 år gamle deltakeren Elisabeth Lunde ved Kulturhuset for å snakke om UKM 2013. Jeg er Elisabeth, og jeg er en jente på 13 år som bor her i Arendal, og som er veldig glad i å synge. Jeg begynte å synge da jeg var 4 år gammel, og så har jeg egentlig bare fortsatt å synge helt utenom det, bare sånn til fritid og sånn. Hva har du tenkt å gjøre på UKM? Jeg har tenkt å synge Ingenting av Gabrielle. Det er en veldig sånn særpregent, ukjent sang. Så det var liksom derfor jeg hadde lyst til å synge den, på grunn av at den er litt annerledes enn alle andre sanger. Har aldri skjønt meg så naken, som når jeg klamret meg til deg hvis det var vekk. Har aldri sett meg tilbake, har alltid tenkt det ble bedre så lenge jeg holdt kjeft. Hvorfor meldte du deg på UKM? Fordi jeg ville ha en utfordring. Jeg prøve å synge litt, ikke bare på fritid, men andre ting også. Jeg har liksom lyst til å bruke stemmen min til noe som kan, noe viktig. Hva har du tenkt å gjøre etter UKM? Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror det egentlig blir som vanlig. Sangundervisning på Kulturhuset. Det blir til høsten. Jeg har prøvd også jeg skal prøve å utvikle stemmen min på den måten som går an. Og jeg har prøvd å gjøre prøve å synge mest mulig, da. Oppleve mest mulig og synge mest mulig. Mitt idol, det er Rihanna. Det er på grunn av jeg synes hun er veldig flink til å synge. Jeg har hørt at hun har gjort veldig mye snilt. Og så står hun opp for den personen hun vil være. Hun tar sine egne valg. Hun sier akkurat det hun mener, uansett hva andre sier eller gjør mot henne.